Altså, seljakt er generelt veldig lett tilgjengelig for folk flest som ønsker det. Det er altså, kravet for å drive seljaktfangst er jo at du har skutt opp den storviltprøve da. Ja, nedatt meg en gang, vet du. Her er særlig havet overalt rundt oss. Men vi må prøve oss å komme på land så vi får ta et sikkert skudd. Det skjer fort på kobbejakt. Ja. Vi har i hvert fall berget den selen som Hans Christian klarte å skyde. Så ja. Skal vi ha den på berget og få kledd av den og ta vare på skinn og kjøtt. Og du driver med, Kjartan? Dreng sel! Kjøtt og skinn! Ja, fantastisk altså. Jeg har vett skutt til å ta vare på det når man først skyter. Ikke bare skyter for å dumpe det. Men at man kan ta vare litt på de ressursene som er der. Så. Klart det. Så da er det veldig greit å bare skjære slik som dette her. Det er helt ny taktikk for meg, dette her. Ja, ja. Så dette er spennende altså. Ja, det var virkelig en rå opplevelse. Det var ikke så lett som jeg hadde trodd, altså. Det var ikke det. Skikkelig biff. Sebiff. Vanvittig flott mat. Det er ikke fett i det her kjøttet. Det er veldig sånn type sunt. Ja, det er søl. Ingen generende transmak, rett og slett. Velsmakende og veldig mørt og godt. Skal vi prøve pannasjeden ut i dag? Ja, vi prøver å snikke oss. Det er glatt svabæring her. Systemet sånn, i forhold til felling er jo at fylket fastsetter i totalkvota. Og i Nordland fylket nå i år så er det på 185 individer på Steinkobbedal. Ja. Her. Hvor er vi nok i dag for i dag? Ja, jeg trodde vi... Det blir fort kvelden nå, ja. Ja, så er det jo nok arbeid. Ja, det er det. Må ta vare på. Ja. Vi får bare komme oss ut og ja. Plukke opp. Yes.